Dette en av de fineste og mest tidstypiske Oslo-bilene jeg vet om fra 1970-tallet. Vi ser de to store dominerende riggene som ligger utenfor Aker Brygge, eller Aker Mekaniske Verksted som det var den gangen. Det Aker-gruppens H3-rigger som ble brukt til boring i Nordsjøen, og som det ble laget ganske mange av i gruppens verft på 70-80-tallet. Bildet forteller en historie om oljevirksomheten som kom, og som skapte aktivitet i hele landet. For verftenes del så var det mest på Vestlandet, men det skapte også stor aktivitet i andre deler av landet, omkring Oslofjorden og i Oslo. Dermed så forteller det også litt om utviklingen av Oslo by, som hadde stor industriaktivitet, men som falt kraftig denne perioden. Ved verftene så hadde det vært aktivitet veldig lenge, men den falt ganske kraftig med skipsfartskrisen på 1970-tallet. Da forlot rederne verftene som store kunder, og så for en kort periode så kom oljevirksomheten inn og skapte ny virksomhet. Men bare 10 år etter at dette bildet var tatt, så stoppet maskinen og verftsaktiviteten på Aker Brygge, finanskonsernene, butikken og kaféene kom inn, og vi fikk det postindustrielle landskapet som vi kjenner fra byen i dag.